dere tre igjen? Hvor mange ganger er vi på nå, da? Skal vi se, det er tre... Nei, fjerde... Er det ikke den femte, da? Er det? Vel, først så spurte vi læreren om vi kunne lage en kjærlighetsdrikk. Så puttet vi den i suppen hennes, og det ble en liksom svær greie, men... Hva var den tredje? Kakko, hold opp! En gang fikk vi Muminene til å rydde klasserommet for oss. Det var det jo! Det stemmer, jeg trodde ingen kom til å skjønne det, men så måtte selvfølgelig da hjem og komme inn akkurat. Ikke tiden for å snakke om sånne ting nå! Unnskyld meg, frøken Russland. Vet ikke med dere. Vet du hva? Grunnen til at dette fortsetter å skje er din totale mangel på veiledning. Forstår du hva jeg sier til deg? Ja, jeg er lei for det. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Og vi er liksom de eneste som blir straffet. Er ikke det bare sykt urettferdig? Stille! Jeg skal nå gi dere en helt spesiell oppgave. Som dere sikkert vet, skal det snart foregå en stor festival i byen. Å ja! Fyrverkeri, leking og dansing. Det blir min første festival siden jeg begynte her på skolen. Jeg gleder meg så mye. Deres oppgave er å sette sammen en parade til den festivalen. En parade? Frøken Ursula? Ja, jeg kommer nå. Her er den. Her er fjorårets. Det er en parade som gjenskaper en heksejakt. De som foregikk under middelalderen, mener du? Ja. Mange hekser ble forfulgt og undertrykt under middelalderen. Dere kjenner vel til historien? Ja, jo da. For å minnes tragedien samarbeider skolen vår med denne festivalen hvert år. Det er en svært gammel tradisjon som også finnes under paragraf 133 i skolens forskrifter. Vi går sammen til steinsirkelen på torget i byen. Her har vi årevis hatt en tradisjon med å utføre en seremoni for å glede forfedrene våre. Og i år blir dette deres ansvar. Men vi er bare tre stykker. Faktisk får dere selskap av noen andre pøbler. Amanda O'Neill. Hun brøt seg inn i Luna Novas skattekammer og forsøkte å begå tyveri. Constanze Branchbank Albrechtsberger. Hun brøt reglene ved å ta inn, lage og selge høyteknologiske maskiner. Jasmina Antonienko. Hun har for vane å spise i timene. Jeg ga de tre den samme oppgaven som dere. Dette er deres eneste sjanse. Dere må samarbeide for å lage en storslagen vellykket parade. Ellers må dere gå om igjen. Er det forstått?